Velkommen til Nidaros. Her på Nidaros så har det vært sagbruk siden 1971. Det ble startet som et sagbruk av skogeierne i området. Bergen og Holm overtok sagbruket her på Nidaros i 1985. I perioden fra 1985 og frem til i dag så har Nidaros hatt en enorm utvikling. Det er i dag et sagbruk som er svært modernisert, og jeg tror vi kan være stolte av det sagbruket vi har. Det er kanskje et av de mest moderne sagbrukene i Skandinavia. Her på Nidaros har vi rundt 90 tilsatte som arbeider skift i sag, justerverk, høvleri og impregnering. Og vi produserer årlig rundt 170 000 kubikk ferdig trelast, og forbruker da i overkant av 300 000 kubikk med tømmer. Vi investerte i ny tørkekapasitet i 2018, for de tørkene vi hadde, de var gamle, godt brukt, og så hadde vi behov for større kapasitet på grunn av at vi skulle øke produksjonen. Og vi valgte da Valutec, fordi at vi var klar over at Valutec hadde god kvalitet på sine virkesturker, og vi hadde også en oppfatning om at Valutec var veldig gode på prosjektgjennomføring. Tørkene fungerte jo veldig bra fra første stund. Det var egentlig bare å få sjekket at dreiretninger og slik var riktig, så var det full produksjon. Så fikk vi et nytt prosjekt tidligere enn det vi hadde regnet med, fordi at de eksisterende gamle tørkene de ble så tvilsomme at vi fant ut at vi måtte skrote dem og gå på et nytt prosjekt med 2 nye kanaler. De ble selvfølgelig Valutec igjen på grunn av den erfaringen vi hadde med det første prosjektet. Vi måtte vente litt på grunn av at Valutec hadde mye å gjøre, men leveransen kom på plass som avtalt. Og den fungerte denne gangen like godt som første gangen, det vil si at den fungerte fra første stund. Både det første og det siste prosjektet ble jo gjennomført uten at vi registrerte personskader i prosjektet, og det er for oss veldig viktig. Bergen och Holm i stort är ju en mycket bra partner att jobba mot. Det här var ju de 2 första projekten som genomfördes tillsammans på Nidaros. Och det löpte ju på riktigt bra ända från upphandling och till projektgenomförande. I båda projekten så levererades Valutec standardlösning för värmeåtervinning, där ett luftvätskesystem byggs in. Nidaros har ju valt att koppla samman alla dessa värmeåtervinningar till ett enda system, där man använder då den återvunna energin att värma lokaler på sågverket. Liknande projekt som de har gjort nu på Nidaros, den finns sedan tidigare, men inte i den omfattning och den storlek som de har. Och det blir väldigt intressant att få se vad det ger i slutändan, och jag tror att det finns mycket som vi kan lära utav det här. Vi har et godt fundament å bygge videre på, produksjonsmessig, kvalitetsmessig, og ikke minst personalmessig med mennesker som arbeider her. Det er en fantastisk flott kultur med stor grad av kontinuitet i arbeidsstokken.